skal vi lage lussekatter. Så vi har allerede lagd deigen, så nå trenger vi bare litt hvetemel. Så nå skal vi snakke om deigen, så skal vi lade hvordan man ruller det også. Så skal vi også ha litt rosin og toppinga litt med. Krydder setter fra, så... Der er lussekakene. Oi, jeg bare... Vi må få litt hjelp av pappa. Ja, to. Mua. Lusser pappa hjemme. Han sier at vi må først bete mer. Først må vi ha betemel. Betemel, ikke betemel. Da får jeg og Remi halvparten, sånn at vi får like mye. Det smaker lussekatter. Nå skal vi kutte deigen i 5 biter, sånn at det blir plass til mange, sånn at det blir 5 lussekatter. Og så er det 20 minutter, så da vi tar et pledd over, og så lar det være i 20 minutter. Og så da, når du er ferdig med det, så da kan du legge inn ovnen. Se hvor fin det blir. Og så lagt det i bollet, og så kan du lage... Og når du danser eller gjør noe gøy, så går alltid tiden så fort. Men når du har det kjedelig, og så gjør veldig sent. Smaker det så godt også.